Mitt navn er Espen Nilsen, og jeg leder Skjelab i Forskningsparken. Skjelab er for alle livsvitere. Så alle som driver på med livsvitenskap, det være seg kjemi, biokjemi, medisin eller biologi, de kan komme til Skjelab og gjennomføre sine prosjekter. En bioteknolog vil ha behov for laboratorium. Investeringskostnaden, bare det å komme i gang, er formidabel. Slik at startinvesteringen blir rett og slett for høy. Der løser vi en viktig utfordring for entreprenørene. Vi tilbyr med våre medlemmer ferdig bemannet og utstyrte laboratorier. Det er kjernen i Skjelab sin virksomhet. Men i tillegg også et økosystem for kommersialisering av livsvitenskapelige oppfinnelser. Skjelab har sin naturlige plass i Forskningsparken. Det er her innovasjonen skjer i Gausabekkdalen. For å bygge en god innovasjonskultur, så tror jeg det aller viktigste er å plassere menneskene tett sammen. Så man får opp konsentrasjon av entreprenører. I tillegg så trenger man da materielle ting som lab og kontor, og en park som fungerer med servicetilbud. Og så kommer kulturen av seg selv. Alle forretningsideer de bør egentlig være enkel, og Skjelab er også en forretningside. Det er derfor jeg alltid trekker frem dette her med labdrift, og hvor komplisert det egentlig er, og hvor enkelt vi gjør det for entreprenører.